Hei alle sammen, i dag er det en tid for en liten annonsering for en ny serie som jeg holder på å lage. Den involverer da gamle datamaskiner og Linux. Så jeg skal rett og slett demonstrere hva slags Linux-varianter, Linux-distribusjoner, som er brukende for gamle datamaskiner. Så jeg tenkte at vi skulle ta en titt på hvor mange her i Norge som bruker Windows XP. Og jeg har da gravd opp denne forholdsvis nye artikkelen her fra 2. november. Den forteller oss at i Norge så har Windows 6.4.6.9. Vi ser at Windows XP ligger med en såkalt markedsandel på ca. 5% i Norge. Altså 5% av norske datamaskiner sitter fortsatt med Windows XP. Det er ikke så veldig heldig, fordi at den 8. april i år så kommer Microsoft til å kutte all oppdateringsstøtte for Windows XP. Fram med 8. april så kommer det ikke flere oppdateringer, sikkerhetsvedlikeholdsgreier til Windows XP Service Pack 3. Og for den som sitter med denne her versjonen av Windows, så er det ikke bra. For det som det vil si er at at det som er av inngangshull, altså utnyttbare feil og unntak i programmet, altså operativsystemprogrammet, det kan da utnyttes av såkalte crackere, ondsinnede hackere, og de hullene vil ikke bli tatt igjen, sånn å si, aldri fram med 8. april. Så det er litt kritisk at det faktisk finnes folk ute i verden som fortsatt har Windows XP, siden Windows XP ifølge Microsofts nyeste rapporter aldri blir sikker, uansett hvor mye de jobber for å tette igjen disse hullene her. Grunnen til det er alder, rett og slett. XP nærmer seg 12 år gammel, ganske mye det i dataverdenen. Så det Microsoft jobber med nå, det er å få alle sine klienter, hjemmebrukere i hvert fall, til å oppgradere til Windows 7 eller Windows 8. Det høres jo ganske bra ut, i og med at Windows 7 er mye sikrere enn XP. Men for den som allerede har en datamaskin kjøpt sånn cirka på tidlig 2000-tall, 03-04 med Windows XP, så vil ikke Windows 7 høyst sannsynlig kjøre over hodet. Og hvis den gjør det, så vil det bli til stort besvær. Så jeg skal da introdusere dere for Linux-distribusjoner som har som oppgave å kjøre på gamle datamaskiner og gjøre dem brukende igjen. Så jeg håper at jeg får opp den første testen så fort som mulig nå. Den første Linux-testen så fort som mulig. For jeg skal teste Linux-variantene og finne ut hva for noen varianter som er mest mulig brukervennlig for Windows XP-flyktninger. Så det blir sikkert moro det.